If I blow a pop-up in, Zacharias. Jeg siger vanligt, at jeg tror sig på pappa, pappa. Jeg siger ikke Zacharias og alt det så ofte, så jeg vil sige, at pappa med et ordentligt klart. Velkommen. Takk for det. Nu håper jeg ikke at du får gjøre noe kanning av øynene og øyrene og alt det samme. Man kan så kurser se det. Pabbi og kurser har. Det har vi ikke. Men takk for at du komst. Det en forratt. Grunnen for at jeg er yngst til at be til å komme der er til at da jeg husker om hvordan kan jeg be som er gammel? Hvordan gammel er pabbi nå? Forsvar. Forsvar. Är det så otroligt? Först är jag gammal. Ser ut som man är också mätt i åldersrushinon. Men jag har också att du har en väldigt lövströnd. Och på andra måter så har du en mäckna och det är ju vittnet till att här var ett otroligt ämt och blätt hjärsta. Och så tar man om att när man blir gammal så blir man kanske som det baskar och allt det. Jag vill inte säga att det är så nekv vid det här. Och jag hörs om nej. Ja. Jag hörs om att spela några spårningar som jag aldrig kunde vara relevant att bära till texten, men det är att bli gammal och vad händer nu till pappa hickar att du aldrig. Så också med den första spurningen, jag ser hans åren som predikaren säger, huxa om skapare tun medan du ärst unger. Och här också om du har kunnat fortalt och i stutton hur du kan så huxa om tun skapare och ärstne hur du så har mäckna att huxa om man ötlas i åren. Hur så gör man det? Ja, det är allt av Guds stor och nej. Det började jag vid tog att jag åtte en omätaliga gav förälder. Och växte upp i en tryggvande hemma. Och åtte en förälder som föredrag någon svara röntor tog att jeg var eldstor av en syskjene av flottet oppe av tjei, og fem av syskjene som er født deiv. Og bare åtta av gåmål måtte de fære av landene til Danmarkar. Og jeg skilte det ikke da jeg var smådronker, men så igjen da og enten det og i det tar jeg hukse om det. Jeg sendte tveir smådranger, Hermund og Marna, som kom at han mer, av landet noen til Danmarkar i et høyt år, og ikke så gjør det rett. Jeg er ikke orsket tanken da jeg hukse om skulle jeg ha sendt Jekvan til Jakob eller Daniel eller hina drönsen är framme så lunchen. Det må ha varit en öjla svar rönt för dig. Men jag hade att han mynda i bäg i löjvet till att höjmon och till att åka ötlun och i höjmon och åkare. Och det som jag hade är grundarläge under ötlun det som grunden för det är att de mäknar och detta var tog att de och i bästa aldren Arne var fötter, kom till trygg av Herren Jesus och tog och hette stora stiget. Jag var ut i fratsen, kom till trygg och lät sig döpa. Det var väldigt stig som var en grundstol i torra och i mun och liv i ösen. Lika från att jag var lydelsmadra Arne då jag gänka var boren i samkomna till möter så i söndagsskola och möter och så vidare. Och till ett som jag ofta har sagt
at hei nekar grunn til at vera borskur. Bæði inn á gud og inn á tilverina, så var det foreldrene som er. Men det var alt annet. De kastet alle sine sorg og herre. Og de visste at Gud måtte ha et endamål ved Jesus. At hvert etter annet som bøttene var født, bare jeg og flåen, de nest yngste av bøttene, hadde alle dere sanser. Og de lødde det framfor herren. Og sa du herre, to vårt. Og pappa plattet ofta å sipa til Moses, da Herren sendte han, som vi leser i Ermos bok 4, til Faro, til Egyptalands. Og Moses rønte at kom av ombæringen og bæs undan, for han dødde ikke å tale og tåse, han var i hva stemme. Men da sier Herren vi, Moses, hvor har vi givet menneskene om eio? Hvor har vi givet menneskene om munn, så at de kan tale? Men det er ikke for det er Herren som beger gjerdolen og høyrande. Og hatt jeg av foreldrene som er tryggløkene om at dette var god fullt vidande om han har givet høymen hese bøttene. Og jeg halte at det var det som bærer det i jøkkenen. Og som det er prent av dette nir ui, me og okken, Lyga fra bandsbøyne er og så lengt jeg kan minnast, så hevet av æsne mynda mitt liv. Og lærst meg at bøkt meg fyrir god kvarja fyrir og røyndunar kom inn i mitt liv. Men som 15 år gammal dronkur kom jeg til fulla vissu om at jeg hei et evigt liv vi trunni øyna av Herren Jesus Kristus. Og jeg halte ikke her inn i detaljer vi tog ut, det er noe annet som. Jeg husker om, papir ofte tar seg om det her, at du vekser opp i en sysjene for at ikke alle sansene er den stier. Men så god kattler så til. Ja. Og papir ofte ser om både vi sansene. Nettopp. Som vi har hørt om morgenen. Da jeg var 16 eller 16 år gammel, da begynte jeg Herren å virke i meg. Jeg kom til Havnar og lærte, og det var vekinger tøyer i Ebenezer til tøyene, og Herren begynte å virke. Og særlig gjennom to andresmenn som kom her, Griffiths og MacGregor, og nevner du tegnevnene for dem som kanskje er eldre enn tid som her er, så var det en særlig vidjan da jeg tar kommet til førjer. Og det var først og fyrt jeg kjente at god yngste jeg bruker mine personlighet og meg som en ungan person og i tjeneste synet. Men hvor var jeg? Jeg var ikke noen supermenneske. Jeg var ikke noen ønsker. Jeg var en vanlig unger dronker og gøte. Men som Herren virket jeg, så kom jeg også om. Jeg har opplevd en veldig større nøy. At jeg har finnet alle mine sjanser. Og jeg kunne akkurat det samme være et av syskene som kommer som ikke hørte. Og vi er marskavur og kosjeru og et visst mål. Og i jøknum te var det akkur som Herren sier, Sækars, vil du ikke halga tøyna sanser og tøyt lov og tænast møyn. Jeg sier ongum fra öllun hesen her barlianu som Jack fyrir sig i møyn lov. Jeg fyr til onglans og en bibliskola. Og beina veien jeg kom her, sa jeg, hetta var løyen Herren hei, kalla av meg til og sendt meg til. Ikke til å fære ut av misjonsmarsjene, men å fære høymatte til mot egna land,
Jeg visste at det var høyper av ungen som brente for herren, som ikke kjente til misjonsmarsjene. Og jeg viser at tørven ute i høymen. Og det var det som var begynnelsen til mine tjeneste. Jeg kom alltid til førjer i øynetrus, i førjer i åttaltrus av bibelskolen. Brindleif kom og er etter. Og så gjerne begynner vi virke dere her i sambandet vi Sarepta, og så kjenner tid av til søvnene. Nekva til å kunne være i Sarepta og kanskje minnes til Brindleif. Og kjenner vi hvordan gjør mine søvn opp og nyer i russjebanene som er færende i Røkna Løyve. Ja, og til å leie meg til, så til neste spørning og til. Barn hinner ønte de henne komme. Jeg har alltid at det også om det. Så er det mer enn bare at jeg liker meg blir gammelt. Ja. Det er ønte de henne reger på alle tøyene. Ja. Og så også om at barn er gengen og tøyre gifter. Mm-hmm. Og til først åkken. Ja. Og så opplever du det her ved svitsen. Ja. Og først og kjønne kjønnskyldene. Ja. Og alt det her som er ute i. Og så finner du this, mm-hmm. som er en fantastisk sikning, geisende for åkken, fra første dag hjem. Men så husker jeg eisende om hvordan jeg kritikker vi har tog eisende. Ja. Og husker om hvordan jeg under de her har på en egen måte rakt tøyt liv, som sikkert har åkken øtlen på en egen måte. Og min spørning er, da jeg knyttet til det, er at hoksom skaper det inn. Hvordan har du megnet, som vi sitter her der? Du har ikke basker, og du har heller ikke lykket selv. Det er ofte tve urslit av å være rakter, antall blir man gråd herrer, eller blir man fullkomne lykke glæv. Det er jo kvarskjæres nær. Hvordan ber det her tid? Herre sendte meg i sjøkken en myrka tunnel i 20 år. Yeah. Men langt og i bandet og i heimemunnen fikk jeg en underfulle barlast. Jeg kom att känna Herren som vinmoin, som det sender i psalm 25, vers 14, som vinor vid vin omgångst Herren, tan i öttast han. Och sått male, eller som den enska säger, the secrets, hemlighetnar, landarmalen tja gode, vid han kundgera en slugon, som omgångst Herren som vin vid vin. Arn, jeg sier mer om det, som jeg sier at i ungdommen fikk jeg nekvar av medelige gavva viner, særlig at jeg kom til Havnar, da jeg kom på Sandkøret. Og jeg kunne nevnt flere personer som de kjenner, eller vite om, som har vært mer veldig fyrdømer og fyrmynter. Og tannvinskaper, som jeg har haft vid de tryggvande unge av mine aldre, og så vujar lykka til det ene det, hun er en veldig styrk, men vinderen iver alle vinder, hun er Herren Jesus. At jeg har kommet færre til han, hver jeg fyr, han har bakt med nyer. Jeg minnes det at jeg sier enn av Peter Haberg, at jeg mørker så tøyene i mine løyve. Jeg vil gjerne ta oss av han og rafere han før han min. John, ta sier vi, Peter, ta vise seg som at Herren fær ikke brukt meg, og da han bøtje meg nyer og eimo ikke meg. John, det er jo vannet menneske. Jeg har lente til øyne jeg ble herrer og bøsker. Men jeg opplevde det her, at hver jeg fær jeg gjør det med herren og bøskeren, så blokkerer jeg det for sikningen i min egen liv. Jeg fikk ikke bie, jeg fikk ikke lise, jeg fikk ikke ordskriftene, så jeg var herrer, var børsker inn og avviser personer. Inntil Herren har jeg mukt med og bakt med nyer, som David sier, det var godt
Herre, at jeg var eimukt. Du tar kom til han litt av meg ur at du og bruka meg. Du, at jeg var alt av noe i herrens. At jeg var frelstor, at jeg har alle mine sanser, alle mine evner, og det stender jeg brer brev og sutt til at ønsken er at jeg kan vikere fra noe gods. Noen akkurat lov vi må leve i noen og av noen og vikere vi fra noen og vil jeg kreve akkurat krøv så vi leverer. Sutt til at ønsken er at jeg kan vikere fra noen gods. Jeg synes ikke alt de alt de hever til av nøye tøyne og god. Og det har vi gjort mer. Tøy at jeg sender på en asana her og hebrere brann om 12. At vi ikke vet fra nøye gods hva hender ta. Jo, han sier synes ikke til at ønske viker fra nøye gods at ønske en bæsk rød vekser opp og gjør skjea og mange vil ha dolka av henne. Og tog var det at jeg ber herren om at jeg mer sier i vore fruja meg fra at vi er borskor og her enta i møtet tøymen som jeg har størst grunn til å være borskor i møtet i stedet for jeg fyrer djeva. Og det var akkurat som tog jeg herren lærte meg til at sikningen flømte innatru og løyve. Jeg kunne elska deg som et svikende. Og jeg kunne elska deg som kanskje minst elskelig vår. Det var en veldig sier og i mine løyve. Jeg bor meg oppe til det ene der. Et annet som jeg husker om er tøyen noen ganger rundt seg også. Men jeg husker om en spørning ofta när hvis man hikker iver sjælen her på en så nek folk i beste aldre mitt i karrieren oppalla bøten bei små bøten og tannåringar og så videre så leser man ofta i even som bok og særlig om lærsle at hvis du atler er heva et godt liv så skal du huksa noe så tull om hva du innskyld at folk skulle sia vi tunne gjer er fyr. Det er sånn prinsipp. Men jeg halte at det er en nek bedre og djipre spørninger jeg spør jeg. Og det er hver heit du yngst er at første år Jesus her vore til togjen tar tørs å komme en iver om. Og jeg vet at Jesus sier ta vi komma hem tack till gåve och tryckve tjänare. Ta sig en shoulder. Ja. Men det är mera sort det är så mera som att kunna resten där kan. Mhm. Men så såg jag för mig att han kommer när han kanske tar om andra till akon. Och nu är det personligt. Nu för Jesus jag ser såna första år med pappa. Ta du kommer. Jag har ofta också om här så löst. Ta er fra suttja Jesus andlet til andlet. Og jeg har elsket Daniels bøk. Jeg elsker Daniel profet. Tverferer i Daniels bøk sier Mikael angelen vi han. Daniel, du størlige elsker i mævr. I heiver og metale glævr. Om vi hørte Herren Jesus sier vi med Sækares til størrelige elsker i mæver. Ikke bare tog at er i hans baden, tog han elsker og alt lykke som tog vi der i baden hans her. Men tog at er rønt etter føremåne som tjener i hans her. Øysen jeg taknes til honom og høyre han sier hese åren Sækares til størrelige elska i mævr etla fær inn ui glei mæna. Tu hefur tryggvur ui tui luttla og nu seti jeg til det stóra
en av veldig tænaste som han hever fyrir okken i ærmeleikan. Hver vi skulle tæna honom betre og langre og i allar æver betre enn vi nærkant hever tænt honom her. Her hugsi jo med det at onker sagt det er trutja føyingar. Vi var født inn i skapande verskots, så var vi født av nudjum inn i rysegods. Ja. Men så sier onker at men degen tar vi dødja. Ja. Og i halve vi kunne være samt om at 100% av oss som gir færre dødja enn det. Hvis herren ikke kommer atter av herren. Ja. Det er den tredje føringen inn i nærværgods. Ja. Og så sier Pabbi at vi skulle ha en nødja tennast. Ja. Det er det samme som at tar vi dyr deg, så er det ikke livet. Ta oss den berget. Ja, ja. Ta berget. Ta færre med i dårdar likame. Ja. Av marska, av tøy og sted og at virka fyrir han vil ha sendt hier og her, ja. Kanskje i universum til klauter og verer og bøyer og manna mykver at tæna honom som aldri fyrir her og hesar hjørne som får gang. Så himmelen er mer enn bare sånn vi henten opp just til lås om. Det er sikkert. Amen. Det er ikke så si amen til det her. Så himmelen er en next større dimensjon jeg vet hele tids kunne hun sa. Det er fantastisk. Ja. Så også til enten. Jeg tror reisende for pappa enda og bia fyrir. Ja. Samkommende. Men hugsa om predikaren hever allan vegin i kjøkken som mannen har fortalt okkur om sitt liv. Nå kommer han til endan og han sier mine syster rå til tikkun skulle være hugse om skapare tikkara ja. Og eisen er öttast herran. Hva er rå vil du akkur som kjivi okkur som enn er i en gåan aldre som vil enda? Ja, vil det først og fremst givet det kunne tegge som jeg sier høyde som det var tog i min liv at lære herren å kjenne ikke bare som frelsere men som en personlig vin som vil omgengas det om det og at elske hese bøk og at lære hese bøk vil ha lære bøkene og heile i andan læreren som offenberar okkon alla þessar stóru sannleikanar og í Guds orði. Sjálvandi er þetta avmarka hvað við klara, men mín ráð til tekkun som yngre familjer við bötnun er að hafa eitt gott forhold við tekkara bötn. En ofnleika, en naturlegan ofnleika, svolega som vi har haft okkara mittlen at vi har kunnat tåsa om hvað það skal hefa verið lukka til nú og tíður næstan blivin gamli ræsni sínum og innir og ég finn ég haldi til svo ómetalega stóran tautning að hefa fortrjólihaut og gá við skipt við sinni börn lukka frá tói að það eru smá og at syrja fyrir at þeir eru 100% viss ui at þú elskar þeir þú vísu dæmin en au marskan en markleysan kærleika men æsine en fastleika en disiplín som valdar ui heimunum ég haldi at þetta er øyliga viktigt vera fortrjóðlegur vi tykkar av bøtten, og ikke tale om vi tyn tjuna fjellet, og livet ser man vi herren, og vi kvar nøren, og i ivrigt er jo at derfor det her var ståre sikning for det kunne, og avvurska ånder som kom at han er tekk. Amen. Jeg hadde vært til Jeva, Sakariasen, pappa munnen, med et ordet klapp. Så hvis det er så, jeg vil jeg be for jer kun. Ja.
Ja, heila er godt, og himmelske feir, vi dvendt okken til tøyen. Vi endan av hese løtto, og vi takkar der fyre endan ståra framutjaratt utover vi giv i okken, a kunna tilbya til og tæna tær, og en evian god og skapara og frelsara, som vit som her ero, kunna prysa og takka henda morgon fyrir kvært vi hefur a tøya fyrir hvern anstakkan av okkur personliga. Og herre, jeg byggir så innarlega fyrir hese samkom. Jeg byggir så innarlega fyrir hvern anstakkan personliga, hvern anstakkan tjunum og tjunafelaga og bøtnum. Ja, fra til eldsta og til den yngsta og i middelen okken. At du rygelig vil signa deg, Herre, og at du lærer å kjenne dine nerver, å kjenne ditt år og samfellet vi til, og såleis at omgengas til som sin personlige vin og frelsere. Jeg takker deg såleis for alt du har gjort for Jesus samkommet. Og jeg er så nødt til å bygge til om at du vil hætla til en ryk og sikning i hverken enstakene tørre. Jeg husker også i samband med tænastene her og ta nødt til bygningen, herre og frelsere, at først og fremst den andelige bygningen må vekse og gjøre sterkere så la seg at det flyter inn i den tøymelige bygningen at det kan være navnet tøynen til dørd, høyer og ære. Så lest lett er hver enstekan av okken i hendur tøyner, og prøys jo takkje derfyrre hva du har vært for meg personlige og for hver enstekan av okken i Herrens Jesu døyrebæra og verdige navnet. Amen.